Helt perfekt. Våkne opp, sovehode. Våkne opp. Kom igjen, våkne opp, sovehode. Våkne opp. Du kommer til å bli sen til skolen. Våkne opp. Nei. Det fungerer ikke. Aha! Opp og hopp. Det er tid for skolen. Tid for å pusse tennene og vaske deg. La oss pusse tennene dine. Nei. Du må rense alle tennene dine, og ikke glem tungen. Og nå må du vaske ansiktet ditt. Ferdig. Nei. Du må vaske det forsiktig med varmt vann og litt såpe. Nå er det frokosttid. Spis og kos deg med frokosten. Jeg vil ikke spise. Nei, du må spise. Frokost er et veldig viktig måltid. Det gir deg energi for hele dagen. Kom igjen, spis. Vi kommer til å bli sen til skolen. Men jeg trenger nettbrettet mitt. Greit, men bare i et par minutter. Tiden er ute. Gi det tilbake. Greit. Skynd deg. Vi er sendt ute til skolen. Ferdig. Greit. Kan du prøve denne? Ups, ikke denne. Jeg liker den. Her er ryggsekken din. Kom igjen, la oss gå. Tid for å børste håret. Jeg liker det egentlig ikke. Perfekt. Tid for å dra. Å nei, jeg har fått punktering. Vent her på meg. Jeg kommer straks tilbake. Hei, Steffi. Kan jeg låne bilnøklene dine? Vær så snill. Greit, vær forsiktig og følg reglene. Vær så snill. Greit. Takk. Ingen årsak. Hvor er han? Vi kommer til å bli sen til skolen. Vi kommer til å bli sen til skolen. Fang meg. Nok av dette. Jeg beklager. Jeg er så lei. Vil du at jeg skal spille litt musikk? Ja. Sett deg ned. Det er farlig. Ok. Vi har kommet til skolen. Du bør skynde deg. Ha det.
Ha en fin dag. Tid for å gjøre litt arbeid. Vania Mania Kids kontor. Ja, vi planlegger å slippe denne videoen om en uke. Å nei, jeg må tilbake til skolen. Hvordan var dagen din på skolen i dag? Som vanlig, bra. Takk. Gå bort. Time out. La oss dra. Du har time out i 20 timer. Det var bare en drøm. Å være voksen er vanskelig. La oss sette pris på dem og hjelpe dem hver dag. Se her. Yay! Wow, jeg liker det. Kan jeg leke med det, Steffi? Greit, Eva. Bare vær forsiktig. Ok, takk. Jeg har en idé. Hæ? Å nei, min fine leke. Nå ser leken min helt ødelagt ut, Eva. Jeg er veldig lei meg, Steffi. Jeg mente det ikke, men jeg tror jeg vet hvordan jeg kan fikse dette. Steffi, vi kan alltid prøve å teipe det, ikke sant? Jeg håper dette fungerer. Nei, Eva, det fungerer ikke. Men takk for forsøket. Beklager! Steffi, hvor fikk du tak i en så interessant leke? Pappa laget den til meg med resirkulerte materialer. Wow, virkelig? Så kult! Jeg planlegger å gå ut og plogge litt. Vil du være med meg, Eva? Det høres veldig interessant ut, men hva er plogging? Plogging er en aktivitet hvor man jogger. Eller gåing med å plukke opp søppel. Wow, for en interessant hobby. Jeg vil gjerne bli med deg. Flott! Det er en trening som er bra for helsen din og miljøet. Det krever minimalt med utstyr og gjør en stor forskjell i det rennende området. Det er også veldig gøy. Dere burde prøve det, folkens. Pappa! Hei, onkel. Hei, jenter! Vi samlet litt papp, flasker og noen bokser. Og vi lurer på om du kunne lage noen resirkulerbare leker til oss med dem. Selvfølgelig, jenter! Først kan dere sortere alt i dunkene. Forstått. Se, den røde er for plastflasker. Grå er for aluminiumsbokser. Og blå for blandet papir og papp. Forstått. Å sortere søppel kan hjelpe jorden med å forbli ren og trygg. Vennligst prøv å sortere søppelet ditt hjemme eller hvor som helst. Godt jobbet, jenter. Dere gjorde det bra. Det er på tide å lage noen leker. Voilà! Hva? Et fly?
Hva synes dere? Jeg kan ikke tro at du lager denne morsomme leken ved å bruke boksene vi samlet ute. Ja, vi ryddet i naturen, og vi fikk en morsom leke også. Nå kan dere leke. Onkel, kan du lage en båt til meg også? Vær så snill. Ja, selvfølgelig. Her har du. Ja, takk. Ferdig? Wow, tusen takk. Eva, pappa, kom og test det ut. Ja, la oss gå ut. Det er litt varmt i dag. Hvor er viften min? Hei! Kom igjen, fly, kom igjen. Say a little more, say a little more. Føles så fint og kjølig. Wow, jeg elsker disse lekene. Selvfølgelig. De er laget av resirkulerte materialer. Pappa, kan du lage en leke som denne til meg også? Vær så snill. Selvfølgelig. Alex, la oss gå til laboratoriet mitt. Alex, hva slags leketøy vil du ha? Og jeg vil ha en skolebuss. La oss gå for å hente materialene vi trenger. Ferdig! Se her. Din skolebuss. Dette er ekte magi, pappa. Steffi, hvor er du? For et interessant leketøy. Men det er ødelagt. Jeg vet, la oss gå til pappa og be ham fikse det. Hei, pappa. Jeg fant dette leketøyet nede. Kan du fikse det? Vær så snill. Ja, selvfølgelig. Ja, jeg husker dette leketøyet. Jeg lager det for Steffi. Ja, jeg kan fikse det. Ikke kast ødelagte leker. Det kan repareres. Det sparer ressurser og reduserer avfall. Wow. Det er klart, Desha. Wow. Takk, pappa. Ser like bra ut som ny. Yay! Hei, se. Det er bussen min. Hei, se på flyet mitt. Hei, folkens. Sjekk ut den kule båten min. Hei, Steffi. Pappa har fikset leken din, folkens. Kan jeg leke med dere? Selvfølgelig. Desha, bli med oss. Fly, flyvemaskin. Gå, ja. Min er oransje. Min er blå. Se på det røde flyet mitt. Og se på den gule båten min. Min kan fly. Barn, hva med en morsom aktivitet? La oss lage et langt tog sammen. En, 2, 3, 9, 10. Wow!
Det beveger seg. Wow! Wow, og vi lager et så kult tog. Wow, flott jobb, Steffi. Jeg elsker å gå tur med deg og ta vare på naturen. Pappa, men hva skal vi lage med disse flaskene? Hva med å lage en båt, Steffi? Wow, pappa. Jeg elsker den ideen. La oss gjøre det. Vi trenger litt tape. Først, la oss lage basen for båten vår. Wow! For en fin kant. Ja, du har rett. Pappa, denne båten er fantastisk. Tid for å teste den, Steffi. En, to, tre. La oss gå. Så kult. Ja. Resirkuler, reparer og hjelp til å holde planeten vår ren. Og selv den minste handling kan gjøre en stor forskjell. Velkommen til Wonder Brothers World. Maria, vent på meg. Ben, Maria. En ensom jente. Er du ok? Hva skjedde? Hvorfor er du alene? Jeg vet ikke hvor mamma er. Stakkars jente. Ikke bekymre deg. Vi skal hjelpe deg. Pappa, hun har gått seg bort. Hallo, politiet. Mens vi leter etter mammaen din, kan vi ha det litt gøy. Ja, jeg vil gå til karusellen. La oss gå. Ok, jenter. La oss sjekke den butikken. Mamma, hvor er du? Mamma. Kom hit. Har du hatt flaks med å finne mammaen hennes? Pappa, kan jeg gå dit? Vær så snill. Ok, men denne gangen blir jeg med deg. Kan vi gå og få noen leker? Vær så snill. Og jeg elsker denne leken. Vil. What? Hei, hvor er du? Du kan ikke gå inn uten voksne. Ops. Jeg er glad dere begge er her. Skal vi bare gå? Ikke tale om. La oss leke gjemsel. Ja. 1, 2, 3. Klar eller ikke, her kommer jeg. Jeg fant deg. Jenter, dere kan ikke gjøre det med mindre dere kjøper det.
ta en selfie? Jeg er Batman. Jeg er Supermann. Jenter igjen. Jeg er sulten. Ikke bekymre deg, vi finner mammaen din snart. La oss gå og få litt mat. La oss prøve dette stedet. Hallo? What? Ingen her. Hvor er mammaen min? Ikke gråt, vær så snill. Vi finner mammaen din. Er det din mamma? Hvor så du mammaen din sist? På benken ved treet. Jeg tror jeg vet hva jeg skal gjøre. Følg meg. Mamma, Vera. her er mammaen min. Vera, endelig fant du meg. Hvis du går deg bort, gå til stedet du sist så foreldrene dine. Og Maria, du må aldri løpe fra meg. Ok. Ok, Ikke gå fra meg. Jenter, vent. Ikke barn, men vent. Rom til salgs. Dette er akkurat hva vi trenger. Se på dette rotet. Vi må rydde det opp. Hva er dette? Det var ringer av 4 elementer. En er ekstra. dette er plass til luft, Ivan. Brann er her, og vann, Alex, er her. Og denne plassen er ekstra. Nå må vi fylle rommet. Hva gjør du? Se her! Wow, men jeg vet fortsatt ikke hva du gjør. Det er ikke alt. Jeg har laget en seng til oss. Hei, hva gjør dere? Hei. Steffi, vi trenger akkurat en person. Ikke dårlig, men vi har fortsatt mye arbeid å gjøre. Vokse, vokse, vokse.
Jeg har en idé. Tuske. Vi vil også. OK. La oss sitte sammen. Jeg har også en idé. Sklir. Alex, prøv det. Se hva jeg har. Wow, sjokoladefontene. La oss se hva vi har der. Tid for å dekorere stedet mitt. Det er bedre slik. Vi trenger mer ild. Jeg liker det. Voks, voks, voks. Hvordan går det, mann? Jeg liker plassen min. Idé. Dette hjørnet er for tomt. Mye bedre. Voks, voks. Folkens, jeg trenger deres hjelp. K-O-K-K. Vi gjør det sammen. Kult. La oss dekorere det nå. Tid for litt moro. En, to, tre. Trykk på like-knappen.